Fint å være på Færøyene igjen. Det blåser her på Færøyene, og det liker jeg veldig godt. Og så er det hyggelig å se dere alle sammen som har funnet veien til Misjonshuset i kveld. Og så er det også veldig fint når jeg reiser rundt at jeg kan ha med kona av og til. Det er dobbelt så dyrt, og så er det dobbelt så greit. Ja, det er den beste kona jeg har hatt. Jeg har ikke hatt noen andre, så du kan bare slappe av. Ja, det blir mye reising, og jeg er jo ikke helt ung lenger, men Herren gir styrke, han gir nåde, og så har jeg gleden av å komme med det beste budskapet som finnes å kunne dele ut. Det er utrolig stort. Jeg er bare en enkel bondegutt som kommer fra sør i Norge, Sørlandet. Og jeg hadde jo gleden av at begge mine besteforeldre, de var predikanter. Han er i Misjonssambandet, og han andre er mer frikirkeligheten. Vi reiser jo for ordet Israel, og vi hadde danske ordet Israel. Det er luthersk, men det norske som jeg reiser for, det er tverrkirkelig. Og det gjør da at jeg reiser inn i alle forskjellige sammenhenger og båtlag. Også i den norske kirke reiser jeg inn, og det er veldig spennende. Så har vi et fint motto, evangeliet til jødene og profetordet til menighetene. Jødene trenger evangeliet. Det er noen som tror det at når det gjelder jødene, så har de en lettere frelsesvei. Nei, men Paulus skriver i Romerbrevet i det første kapittel, evangeliet er en Guds kraft til frelse, for jøder først, og så for grekere, altså vi hedninger. Så dette folket har Gud planer med, og vi har jo forskjellige prosjekter som vi støtter i Israel. Og det kan jeg si til deg, når det gjelder Israel, så har de aldri hatt det så vanskelig som det de har i dag. Israel er i dag 76 år, siden staten ikke ble opprettet, men den ble gjenopprettet. Og den situasjonen Israel er inne i dag, er vanskelig å forestille seg. Alt er snudd på hodet når det gjelder Israel. De var utsatt for et folkemord den 7. oktober. Og så blir de beskyldt i dag for at de driver med folkemord. Det er ganske utrolig. Hva er det Israel gjør i dag? De forsvarer landet sitt. Og det vil du få mer innblikk i. Men det kampen står i dag i Midtøsten, det heter islam. Jeg skrev denne boka, den ble gitt ut i 2010 eller 2011. Og så er det mange som har spurt etter den, så jeg har revidert den, aktualisert den og utvidet den. Og den får du for 100 danske eller 100 færøyske kroner, og det er ikke dyrt, fordi at den er veldig lettfattelig. Den er veldig flott å gi til ungdom. Her er mye dokumentasjon hva muslimene sier. Og når jeg skrev den boka, så har jeg ingen problem med muslimer. Jeg har venner blant muslimer. Men det er religionen islam, som er en religion inspirert fra avgrunnen. Og det vil du få mer greie på. Så vi ser i dag hvordan islam har fått et veldig fotfeste. Og det er denne religionen, og det militante islam med Hamas, Hizbollah, IS og så videre, det er de som løfter fram det militante av islam. Og vi ser hvilke konsekvenser det har i de landene hvor de er preget. Når du leser den boka, så vil du forstå hva som er utfordringen i Midtøsten, hva Israel står i, hva som er utfordringen i Danmark, Norge og Sverige,
dere bor på Færøyene. Heldigvis så har ikke dere de utfordringene ennå, men de kommer. De kommer. Og da er det veldig bra å være klar over hva som ligger foran. Det er mye å løfte fram, og nå skal vi en tur og være sammen med ungdommen i morgen ettermiddag på leir. Men i kveld og i morgen skal jeg løfte fram en god del av det som gjelder Israel, Midtøsten og også Europa. Og søndag får jeg se, det er et tema på det salige håp, men det blir også mye aktuelt som løftes fram da. Og da skal vi gå til Bibelen, og det er Guds ord som er det avgjørende for det vi løfter fram. Og i andre Samuelsbok, så sier han det slik i det 7. kapittel, og der i vers 23. Andre Samuelsbok, kapittel 7, vers 23. Hvor er det på jorden et eneste folk som ditt folk som Israel? Et folk som Gud kommer fred ut? Og hvorfor tok Gud ut dette folket? Så det skulle være hans eget folk, og han gjorde det for å gjøre seg et navn. Så det at Gud har tatt ut dette folket, det har han gjort på en betingelse for å gjøre seg et navn. Så vet vi den situasjonen Israel står i dag, og skal jeg lese 2 vers fra Salme 44. Og de 2 versene, de sier og taler rett inn hva Israel i dag står i. Salme 44 og vers 14 og 15. Du gjør oss til hån for våre naboer, til spott og spe for den som bor omkring oss. Du gjør oss til et ordspråk blant hedningene. De rister på hodet av oss blant folkene. Stemmer det? Jeg tror jeg må lese det en gang til. Du gjør oss til hån for våre naboer. Tenk den arabiske verden. Det er 22 arabiske nasjoner. Og så har du alle de andre muslimske nasjonene. Til sammen 57 muslimske nasjoner i verden. Og så er det 103 kristne nasjoner i verden. Så har du buddhistiske, hinduistiske og så videre. Men i dag ser vi hvilket hån Israel er blitt i den muslimske verden, og hvordan de er blitt til spott og spe for de som bor omkring, og de er til et ordspråk blant hedningene. Det er et skjellsord i Norge, men ikke bare i Norge, nesten over hele verden, din jøde. Det er ingen som sier din færing. Men når de sier din jøde, så er det veldig negativt ladet. Og de rister på hodet oss blant hedningene. Og så skal vi ta et vers til, 2 vers til, ifra Mika. Og det er i Mika, det 4. kapittel, så står det vers 11 og 12. Nå, altså i dag, har mange folkeslag samlet seg mot Israel, og de sier, måtte hun bli vanhelliget, så våre øyne kan se med lyst på Sion. Og så kommer det. Men de kjenner ikke Herrens tanker, og forstår ikke hans råd, at han har samlet dem som kornbånd til treskeplassen. Så ber vi Herre om din nåde. Vi ber om din visdom. Vi ber om at du vil få tale til oss og gjøre ordet levende. Og la den enkelte som er kommet inn her på Misjonshuset i kveld, få merke at du gjør ordet levende, og at vi forstår den tiden vi er inne i, og hvor høyprofetiske tider vi står foran, og hva vi opplever. Ber som din tjener om nåde og visdom, og velsign den enkelte som skal lytte i denne kveldsstunden. Amen. Det vi opplever i dag, er det at dette landet, Israel, står i en utrolig
åndskamp. Og denne åndskampen er det media er med å påvirke veldig destruktivt. Alt i dag går i Israels disfavør. Og da vil jeg si til deg, når Paulus skriver Efeserbrevet, så sier han, vi har ikke kamp mot kjøtt og blod, men mot maktene. På gresk står det mot media, mot myndighetene, mot verdensherskerne i dette mørket, og mot ondskapens ånde her i himmelrommet. Og her opplever vi da at dette landet du ser, det har i dag hele verdens oppmerksomhet. Det er mange kriger omkring i verden. Det er mye nød omkring mange steder i verden. Det er ikke interessant, men det som skjer med Israel, da våkner hele verdens interesse. Vet du hvorfor det? Det er profetisk. Israel er et gammelt land. Og det feiret den 14. mai, og det var litt spesielt at det var 14. mai. Vi feirer jo 14. mai, men den israelske kalenderen, den svinger. Så i flere år så har det vært både den 18. april, 21. april, 27. april, men i år falt det på den dagen nasjonen over verden feirer sammen med Israel den 14. april. Israels Independence Day, deres uavhengighetsdag. En fantastisk milepæl for Israel. Når det gjelder Israel, så er det viktig at du er klar over, når det gjelder dette landet, så har Gud veldige planer. Og disse planene han har, gjør at når det gjelder verdenssituasjonen i dag, den har aldri vært så urolig som det vi opplever i dag. Og når det gjelder Israel, at Israel i dag har hele verdens oppmerksomhet, så skal du være klar over de store endetidsbegivenhetene. Kommer mer inn på det i morgen. Gog-krigen skal utspille seg her. Harmageddonslaget skal utspille seg her. Og da vil jeg understreke for deg, når du ser det landet der, Russland, er du klar at det landet der var det andre landet som anerkjente Israel den 15. mai i 1948. Amerika var den første, og så var det Russland. Det angret Russland på etter en stund. Men under Putins tid så har Russland vært veldig vennlig innstilt i en del år mot Israel. Det samme landet der, Iran. Det landet der, helt fram til 1979, var det nære gode forbindelser med Israel. Og så må du være klar over, så sier Bibelen, i avslutningstiden, som vi skal komme inn på i morgen, så skal Russland og Iran bli toneangivende, for de skal være så imot Israel. Den tiden er vi midt inne i nå. Du kan ikke være blind for det. Og se hvordan det bygger seg opp, og de snakker i dag i Norge. Så kom det en undersøkelse her om dagen. 50-60% av Norges befolkning frykter en stor krig. Aldri har det vært sånn en uro i folkehavet. Og så er det Israel som blir den store syndebukken midt oppi dette. Og ingen velger å snakke tydelig hva som er årsaken til den åndskonflikten som reiser seg. Det er islam
Og det landet der, Iran, den største terrorstaten vi har i verden. Det Iran som forsyner hutiene her nede i Jemen, Sør-Jemen, med våpen. Det Iran som forsyner Hamas og IS på Gaza. Det Iran som forsyner Hizbollah der oppe i Sør-Libanon. Hamas, eller Iran, som en blekksprut med fangarmer. Dette kjenner du til hvis du følger media. Og når vi da ser hva som utspiller seg, Israel veldig takknemlig for det landet her, Amerika. De har en president som sier noe en dag og mener noe annet en annen dag. Men det ikke så godt å gjøre noe med. Nå blir det et skifte der. Hvordan det blir, vil jo tiden vise. Men Amerika livende redd nå før presidentvalget at det skal bli en stor krig på Iran, Libanon med Hizbollah, og Israel står der med dette utrolige presset. Det Amerika livende redd for. Det kan ødelegge både valgkamp og litt av hvert. Derfor har Amerika sendt ned enorme militært nærvær med 2 enorme hangarskip, med utrolige kampfly ombord, og en av verdens mest avanserte atomubåter, som kan skyte langdistansraketter og avskjære både Iran, og den ene ligger her oppe i nærheten av Libanon, og her nede har Amerika og England veldige båter som med å ta mye av rakettene på grunn av skipstrafikken og det som hutiene der kjører på. Så Israel blitt den store løftestein. Og vet du hva? Etter 7. oktober har antisemitismen i verden økt med mange 100%. Og vet du hva? Og det jeg sier nå skal du legge på hjertet. Det 2 ting når det gjelder antisemitismen. Den med å frambringe og legge til rette for Gog-krigen. Gog-krigen kan ikke begynne før antisemitismen verdensomspennende, og det den i dag. Det andre, den utrolige antisemitismen i dag over hele verden, den med å forberede plattformer og brikkene for antikrist skal komme. Du vil forstå mer hvis du kommer i morgen. Så det kampen i dag gjelder, det egentlig Koranen, muslimenes hellige bok mot Bibelen. Det Satan mot Gud. Det Muhammed mot Jesus. Det hat mot kjærligheten. Det krig mot freden. Det Isaks Gud eller Ismas Allah. Det kirken eller moskeen. Det Israel eller Palestina. Det et forent eller delt Jerusalem. Og denne krigen som Israel nå står i, utrolig å være vitne til. Og bare la meg si det også rent innledningsvis, at når du ser på det landet der, Kina, så det et land som i dag, Napoleon, vet du hva han sa? Kina en sovende løve. Den dag Kina våkner, så vil verden skjelve. Jeg har vært i Kina, så jeg vet hvor stort mye folketallet, industrien. Det veldig mye som stort i Kina. Og Kina i ferd i dag med å bli en utrolig verdensmakt. De i ferd med å plassere Amerika. Og da skal du være klar over, det mye som tyder på at Kina kan komme til å ta Taiwan. Det vil også være veldig rystende, for det landet der Amerika har sagt
at hvis Kina prøver på noe mot Taiwan, så skal Amerika komme til unnsetning. Japan har sagt de skal komme til unnsetning. Sør-Korea har sagt at de skal komme til unnsetning. Og Australia har sagt vi vil komme Taiwan til unnsetning. Så det skjer mye på den profetiske himmel. Og alt dette vet du hva jeg er glad for. Peter sier, fastere enn syner og åpenbaringer har Gud gitt oss det profetiske ord som vi gjør vel og jakt på. Så når du sitter på møte i kveld, så er ikke du kommet på møte her for å bli skremt, regner jeg med. Det er i hvert fall ikke min hensikt. Men du bør bli skremt når du hører på nyhetene. Du bør bli skremt når du hører på vitenskapen i dag. Men er du frelst, så skal Guds fred, som overgår all forstand, den skal bevare både hjertet og tankene dine i Kristus Jesus. Vi er på hjemvei. Vi skal høyere opp. Det er ikke her vi har vår blivende stad, men vi ser det profetiske ord, det går i fyllelse rett for våre øyne. At Israel er så presset, tenk på hvilke rike løfter dette landet har. Det ble lest av Jeffrey. Se, han sover ikke, og han slumrer ikke. Han som er Israels vokter. Men så sier han i vers 5, han er også din og min vokter. Når det gjelder dette folket, så skal du være klar over, den byen der, Jerusalem, den vil bli også i et veldig fokus nå i den siste tid. Og vi ser hvilket fokus der er på Jerusalem. Tenk, i FN er det 193 nasjoner. 147 nasjoner har skrevet under på Jerusalem skal deles. Det er ganske utrolig. Hva sier Gud? Den skal ikke deles. Og så sier han, de som prøver å løfte på denne byen, de kommer til å såre seg selv. Det tragiske er jo det at jeg representerer jo Norge, og det er ikke alltid jeg er så stolt av det. Og vet du hvorfor det? Norge har bevist at de har løftet veldig feil når det gjelder Israel. Jeg skal komme litt mer inn på det. Israel okkuperer landet vårt, sier palestinaraberne. Det har du hørt i snart 60 år. Det er en løgn. Det har aldri vært palestinarabernes land. Det har bodd jøder i dette landet i over 3700 år. Det er jødenes land. De har fått det rettmessig. Og de har skjøte på det i første Mosebok 15 vers 18. Der står skjøte ifra Egyptens bekk og til den store elven Eufrat. Ifra det store hav, Middelhavet, og til elven Eufrat. Så Israel har skjøte på det. Og når du ser de gamle kartene, her ser du Israel, dette området som gikk under navnet Kanaan den gangen, som kong David først hadde. Senere kong Salomo. Og så er mange opptatt i dag av en tostatsløsning. Og da må du kjenne historien. Og jeg kjenner den ganske godt. I 1917 så overtok engelskmennene området. Og i 1920 var det 52 nasjoner i verden som gikk inn for å gi Israel det som er det, og det som er med gult. Alt dette gikk 52 nasjoner, som den gang hette Folkeforbundet, inn for det skal Israel få i 1920. Hva skjedde 2 år etterpå? Da presterer engelskmennene å dele dette og gir 77% og oppretter Transjordania, senere kalt Jordan.
Og så satt Israel tilbake med 23%. Nå må du følge med. Er du klar over at Gud sier, den som deler mitt land, og den som løfter på mitt folk og mitt land, skal det gå ille? Og nå kunne jeg nevnt mye. Jeg skal bare nevne det landet Storbritannia, for det var de som delte landet, for de hadde mandat over det. Hva var Storbritannia i 1920, og fra 1900 utover? De var jo de som var en verdensmakt, som Amerika er i dag. Hva skjedde med Storbritannia? Etter de delte landet, så begynte det å gå dårlig med Storbritannia. De begynte å miste den ene kolonimakten utover de neste 10 årene som fulgte. Og når du kommer opp på 1970-80, så er Storbritannia et land på lik linje med alle land i Europa. De løftet feil på løftestenen Israel. Og et mektig ting. Og her kunne jeg nevnt mange andre land som har løftet feil. Her ser du den forrige kongen av Jordan. Han var veldig tydelig. Han sa Jordan er Palestina. Og palestinerne, det er vi som bor i Jordan, sa han. Det sa han november i 1981. 1941. Jeg reiser en del i Danmark, så jeg kan dette tallsystemet. Og da skal du være klar over, der er 2 stater. Og da må du også forstå, den lille fliken som Israel den har, de har løftet på noe mye mer, men de er glad for det de har. Men det lille de har der, går hele verden inn for å dele. Forstår du at dette er en åndskamp? Hva er det som er problemet for Israel? Jo, her var det jo ørken og sump og malaria, og så hadde de dyrket dette landet opp, og når de dyrket og fikk det til, så flyttet araberne til. Så fikk de hjelp til å dyrke. Og etter hvert som araberne flyttet til og fikk jobb, så sier jødene, få deres eget, og vi skal hjelpe dere. Og så er araberne blitt mange, sånn som de er. Og så har det kommet mye terror i de senere år, og så forlanger de. Og det var den genistreken Arafat sto bak, med å kalle det et palestinsk folk. Vi er palestin-araber, sa han. Det er en løgn. Det er ingenting som heter palestinarabere. Palestina var det området som engelskmennene satt på, hele det området her. Palestinaraberne, det er arabere fra de forskjellige land. Så når Arafat sto frem og sa, jeg er palestinaraber, så var det en stor løgn. Han var egypter. Araber fra Egypt. Og verden har hørt denne løgnen, og verden i dag blir bedratt, dessverre. Den 7. oktober ble en merkedag. Jeg sa sist jeg var her for et år siden. Vet du hva jeg sa? Israel er så splittet at jeg ser det eneste som kan samle Israel, det er en ytre fiende. Netanyahu og hans regjering kom til makta ute i begynnelsen av november i 1922. Og fra november 1922 og fram til 7. oktober så økte motsetningene innad i Israel. Det var så sterke konfrontasjoner at det var like før mange steder at det ble borgerkrig i Israel. Så skjer 7. oktober. Dagen etter på den 8. oktober er hele denne nasjonen, hadde lagt uenighetene til side,
og så står de samlet. Men igjen, hva skapte denne forferdelige uenigheten? Media og venstresiden. Hva var det Netanyahu gikk til valg på? Han gikk til valg på at han ville ha et system som vi har både i Norge og Sverige og her på Færøyene. Vi har det vi kaller for den lovgivende makt. Hvem er det? Det er Folketinget her på Færøyene. Folketinget i Danmark og Stortinget i Norge. Det er den lovgivende makt. Den utøvende makt, det er regjeringen. Og den dømmende makt, det er domstolen. Sånn har det ikke vært i Israel. Hva er problemet i Israel? Problemet i Israel var det at når staten Israel ble gjenopprettet i 1948, så sier David Ben Gurion, Israels første statsminister, lover og paragrafer, sa han, det kan domstolen ta seg av. Og vi skal styre. Og så frem til 80-tallet så var det greit når sosialistene styrte Israel. Men når mer høyresiden kom til makta i Israel, da begynte det å bli utfordringer. Og problemet, for å si det sånn at du er klar over, er det at Knesset, altså det som er den israelske lovforsamling, når de bestemmer noe, hvis ikke domstolen i Israel er enig, så går det ikke gjennom. Dette har gjort det vanskelig å styre Israel. Og så skjer det. Netanyahu går til valg, vi må få en ordning. Og så trodde mange at, ja, han har jo litt som de gjerne vil ta han på, så det er derfor han skal til å gjøre dette. Og det ble så mye underlig som kom fram. Det kan jeg si, Netanyahu er en av de beste statsministre Israel har hatt. Og så har han noen på venstresiden som er veldig radikale, men å styre i Israel, hvis du tenker her på Færøyene, det er jo søndagsskolebarn alle sammen. I forhold til Israel, på det der 3 jøder, er det 5-6 meninger. Og bare for å vise, Netanyahu-regjeringen fant ut, for i Knesset i Israel er det 2 arabiske partier. Det ene av de har lovfestet, Israel skal utslettes. Ville dere hatt sånt i Folketinget her på Færøyene? Ingen ville hatt det. Så får de flertall i Knesset at det partiet, det skal ut av Knesset. Og så kommer lovforslaget til domstolen, og så sier domstolen, nei, de skal få være. For å nevne et eksempel til. Orient House, der i Jerusalem, er et hus som palestinaraberne har brukt til mye terror. Det bestemte Netanyahu-regjeringen. Det huset skal stenges. Og levere lovforslaget til domstolsutvalget. Hva sier de? Nei, de skal få bli. Så domstolsutvalget i Israel, 85% av de som sitter der er på venstresiden. Og de har mye på samvittigheten når det gjelder sikkerheten som har vært undergraven i Israel, som gjorde også at dette 7. oktober-angrepet var mulig. Så mye kunne vi ha løftet fram, og du ville ha fått en annen perspektiv på mange ting. For å vise hvor fryktelig dette angrepet var, den 7. oktober, i forhold til store angrep som har vært i andre steder i verden, og i forhold til at Israel er i dag et folketall i overkant 7,2 millioner jøder, nærmere 2 millioner arabere som er israelske statsborgere, drusere og beduiner, til sammen 9,6 millioner bodde i dag i Israel. I forhold til folketallet og den terroren som Israel var utsatt for, er det verste terroranslaget som er målt
i verdenshistorien. Er du klar over det? Jeg tror det er vanskelig for oss å fatte hva Israel har gått igjennom når det gjelder de over 250 som ble tatt til fange, og mange var jo døde som ble fraktet inn i Gaza. En ung offiserdame på 23 år ble tatt inn, ble plassert hos en mafiaboss i Gaza. Hun ble voldtatt natt og dag i 14 dager. Han leide inn folk som kom. Og så en kveld sovnet han. Da tok hun mobilen hans og fikk sendt en melding til soldater, offiserer og kjente. Og når hun hadde fått sendt meldingen, så slettet hun den og la mobilen tilbake. En stund etterpå så kom det israelske gruppe, befridde henne, og så eliminerte de en stor gruppe av terrorister der i det huset. En ung kristen mor som er gift i Israel, vet du hva hun sa? Hun har 2 døtre som er inne i militæret. Hun er norsk. Hun sa det: hadde jeg visst at mine 2 døtre hadde vært tatt til fange i Gaza, da hadde jeg tryglet luftforsvaret, bomb sønder og sammen. Da visste jeg hva mine døtre hadde kommet til å gå igjennom av ydmykelse, av voldtekt, og med det mest grusomme, de vil ikke ha vært mennesker etterpå. I dag sitter det 115, og de regner med de fleste av disse er tatt livet av. Og det underlige er jo det når det gjelder Amerika. 25 amerikanske jøder har sittet der i fangenskapet. At ikke president Biden har hatt kraft til å presse mer på, er helt utrolig. Helt utrolig. Så situasjonen når det gjelder den, er veldig tragisk på alle måter. Du kan brenne mitt flagg, stjele mitt land, boykott mine produkter, nekte anerkjenne meg, skap løgner om meg, prøv å utrydde meg, prøv å omskrive min historie, nekt meg å be på mitt eget tempelfjell, men jeg er her for å bli, jeg er Israel. Og som en annen la fram: kjære verden, du forsvarte aldri jødene da de ble forfulgt og myrdet. I dag, ikke stå i veien for dem når de forsvarer seg selv. I Jesaja 40 så står det: trøst, trøst mitt folk. Er det noen gang Israel trenger trøst, så er det i dag. Og jeg skal vise deg en plansje som vil kanskje forundre deg. Hvem er det som skal trøste Israel? Det er Guds menighet. Vi er kalt til å trøste dette folket. Kommer du til Israel i dag, så bærer de sånn et gult bånd på vesker, på sykkelstyrer, på bilen og så videre. De minnes de som sitter der i fortvilelse inne på Gaza. Og tenk på alle de foreldre, besteforeldre, som kjenner på denne smerten. Og når disse 2 her, han som nå ble tatt av dage, som har tusenvis av liv på sin samvittighet, han sa: vi vil gjenta 7. oktober i angrepet igjen og igjen. Han var en av hjernene bak det. Og når lederen av Hizbollah sier Hamas gjorde rett, og jubler, at ikke verden, da verdenslederne skjønner at den muslimske terror og disse terrorgruppene, de mener det de sier. Muslimer pluss jøder, det er konflikt. Men muslimer pluss kristne, det er også konflikt. Muslimer og hinduister er konflikt. Muslimer og buddhister er konflikt. Og muslimer er konflikt. Og det ut ifra hva Gud sa om Ismael, han skal være imot sine brødre. Derfor har vi sunni-muslimene, 85% av verdens muslimer, og så har vi shia-muslimene, som er dominert fra Iran, det er 15%. I alle land er det disse konfliktene, mer eller mindre.
Her ser du et flott ektepar. De drev kibbutz nede i Gaza. Hadde 2 små, flotte tvillinggutter. Disse 2 opplevde kibbutzen ble angrepet den 7. oktober. De fikk skjøve disse guttene inn på det innerste rommet, gjemte de ned i en skuff, og begge disse foreldrene ble skutt. 14 timer etterpå kommer denne soldaten og hører disse utrolige barneskrikene. Foreldrene er borte. Besteforeldrene var tatt av dage. Onkler og tanter var tatt av dage. Hvilken fortvilelse. Det du ser der, bør du legge på hjertet. Når vi snakker om Israel står i en kamp i dag, så kjemper Israel i dag på 10 forskjellige fronter. Prøv å forstå hva dette landet står i. Fronten på Gaza mot Hamas IS. Fronten når det gjelder i Libanon med Hizbollah. Fronten der i nordøst mot Syria, hvor Iran og Russland er sterkt til stede. Fronten fra Iran støtter militske grupper i Irak. Fronten mot Iran. Fronten mot Hutien i Jemen. Fronten i Judea og Samaria. Fronten mot den internasjonale domstolen i Haag. Fronten mot verdens medier og de mange løgner. Og den lange grensen som er fra Genesaretsjøen ned til Eilat, mellom Israel og Jordan. Det er stadig terrorgrupper inne der i Jordan som skyter. Hver dag kjemper Israel for å ta ned raketter fra Hamas, raketter fra Hizbollah, fra Hutien i Jemen, opp til en 50-60 hvert eneste dag. Skjønner du hvilket press dette landet står i? 10 forskjellige forhold å kjempe mot. Og så trekker bare folk på skuldrene. Da vil jeg si som en messiansk offiser. Messiansk, altså han er en kristen på norsk, messias-troende, sier det i Israel. Vet du hva han sa? Israels kamp i dag mot den muslimske verden og terroren, det blir Europa og Norges kamp i morgen. Han har helt rett. Rakettene fra Hizbollah forårsaker mye branner der nord. Her ser du Haifa. Hvor mange er det som er her som har vært i Israel? Da skjønner du litt av avstandene også der nede. Haifa er jo den største industribyen i Israel. Når det rammer hva dette gjør. Og da har du noen av løgnene. Driver Israel med folkemord? Nei. Er Israel en apartheidstat? Nei. Dreper de IDF uskyldige på Gaza? Nei. Driver Israel med utsulting på Gaza? Nei. Men Hamas driver med utsulting. Hamas driver og kjører de uskyldige foran seg. Og Israel får skylda. Er du klar over at 1/4 av alle rakettene som er skutt fra Gaza inn mot Israel, har havnet inne i Gaza? Tatt livet av tusener, men det er Israel som får skylda. Er du klar over det? Jeg håper færøysk media er mye bedre enn i Norge. For i Norge er media helt. Norge sammen med Tyrkia er de 2 mest anti-israelske landene i hele Europa. Det er ikke mye å rose seg av. Denne dama her, hun er jøde, viser et flagg. Vet du hva det står på det flagget her? På arabisk. Det er palestina-arabisk flagg. På lørdag tar vi sabbatsfolket. Det er jødene. På søndag skal vi drepe de kristne. Det flagget der var i Norge. Men de fleste skjønner jo ikke arabisk. Og da er det klart det er vanskelig å gjøre så mye.
Her ser du fra tunneler i Gaza, og tenk på disse tunnelene. Hva Hamas har brukt pengene til. Har sikkert sendt en del millioner, også fra Færøyene, regner jeg med. Norge har sendt milliarder. Og så ser du hva de har brukt pengene til. Har sykehusene i Gaza det bra? Nei. Har de gamle sykehjemmene det bra? Nei. Har skolesystemet det bra? Nei. Men har tunnelene og undergrunnens arbeidet vist at de har fått penger fra Vesten? Det skal jeg love deg. Så når de roper «From the river to the sea», Palestine vil bli fri, hva betyr det? Israel skal utslettes, betyr det. Det er viktig at du er klar over. Så vi ser, når det gjelder tiden vi er inne i, så ser vi i dag hvordan Irans øverste religiøse leder står der og hilser på Erdogan i Tyrkia. Og Erdogan sa for 4 år siden, Tyrkias president, han håpte han kunne samle alle de 57 muslimske landene i verden. Da skulle de i alle fall makte å utslette Israel. Og han har sagt vi er villige til å gå til krig med Israel, og så er han NATO-medlem. Det er ganske utrolig. Russland, Iran, skal komme mer inn på det i morgen. Blitt veldig tett det som der skjer. Jeg skal berøre litt av det, og det du ser der skal vi komme litt mer inn på i morgen. Jeg skal gå inn for landing. Det var en liten innledning, det du har hørt nå. Skal du høre. Hva er løsningen i Midtøsten? Er det mer militærmakt? Nei. Hva er løsningen i Midtøsten? Det er Jesus. Det er det eneste som kan gjøre noe med Midtøsten. Og han skal gjøre noe der nede. Og det du ser der, det midterste kors. Der er løsningen. For når Jesus døde der på det korset, så døde han for all verdens synd. Og han gjør ikke forskjell på folk. Så hvis du tror at Gud favoriserer jødene, så tar du feil. Men Gud utvalgte Israel, han utvalgte jødene, for han ville vise, han hadde en plan med dette folket. Men fordi dette folket har vendt han ryggen igjen og igjen, så har dette folket gått igjennom så mye lidelser som ingen andre nasjoner i hele verden. Så dette folket har virkelig fått prøve seg hva det vil si å være et folk som Gud hadde en plan med. Men de har sviktet igjen og igjen. Men når han døde der på Golgata kors, da brøt han der gjerdet som skilte både jøde og hedning. Han gjorde både jøde og hedning til ett. Han drepte fiendskapet, og så kom han og forkynte fred. Og det er det vi ser og opplever. Jeg har vært 70 ganger i Israel, så jeg vet og kjenner litt både til araberne og jødene. Og vet du hva jeg opplever? Når arabere tar imot Jesus og opplever han, noe av det første, når de begynner å lese Bibelen, så sier de, ja, men Bibelen gir jo jødene adgangen og rettighetene til landet. Hva er det vi har holdt på med? Det er jo en løgn. Vi har blitt servert i alle år, sier araberne. Og når du kommer inn i en del menigheter, der sitter frelste arabere og frelste jøder, og de sitter der og omfavner hverandre, de har møtt Jesus. Så det er Jesus som er løsningen, og det ser vi igjen og igjen og igjen. Og de fleste arabere som bor i Israel, de er så takknemlige for å bo der. Men så har du en del som ikke er så veldig happy for å være der. Og de gjør det vanskelig på mange måter.
med den terroren de med om innad i Israel. Og da skjønner vi, det som utspiller seg i dag i Israel, med å vise tiden vi i dag inne i. Og i morgen vil du få en enda større forståelse. Egentlig hvor langt på natt vi kommet. Hvor nær vi en oppbruddsdag. Jesus skal komme igjen. Hva tegnet på at Jesus skal komme igjen? Det store tegnet på at Jesus skal komme igjen, det heter Israel. Så verdensbildet urolig. Og jeg tror ut ifra plansjen her, så tror jeg det vi kommet til avslutningen av nådens tidshusholdning. Jesus kommer snart igjen. Det ingenting i dag som hindrer han fra å komme. Og da spørsmålet, du rede til å møte Jesus? En dag skal du ut av den tilværelsen. Jesus står i kveld med en åpen favn, og han sier den som vil, han kan komme. Vi ber Herre om nåde. Hjelp oss at vi som samlet her inne på Misjonshuset i denne kveldsstunden, at vi må forstå hva den profetiske klokke varsler. Vi ber Herre at du vil gi nåde over vi som har vært samlet og lyttet til ordets forkynnelse. At vi forstår hvor langt på natt vi kommet. Herre, så kjenner vi bare det løftet du har gitt, at de som venter på deg, de får ny kraft. Så ber vi, Herre, at du igjen vil rekke ut din arm. Tale til mennesker på Færøyene. Det mange øyer, og du kjenner hvert eneste menneske. Det ingen som ikke kjent av deg. Men vi ber, Herre, at de skal slippe deg til i sine liv. Vi ber om at de skal si ja til deg. Vi ber for bønnebarna. Vi ber for de som en gang var med og var brennende, men har kommet på avstand. Du står med en åpen favn. Du ser de som kommet inn her, de som enda ikke har tatt et avgjort standpunkt. Gi nåde, Herre, at de vender seg til deg, opplever din nåde, din fred og din tilgivelse. I Jesu navn. Amen. Så vi i bønn, og så gjør vi det slik at du som opplever ber til Gud for meg i kveld. Så vi her for å hjelpe. Men der du sitter på stolen, der kan du også si, ja, Jesus, jeg tar et standpunkt helt og fullt for deg. Den dagen jeg har viet mange som pastor gjennom årene, og det bare en gang jeg har hørt at brudgommen har sagt nei, og presten ble helt ute av seg, fordi at det var en tvillingsøster som nevnte presten navnet på tvillingsøstra. Og det klart, da sa jo brudgommen nei. Han vil ikke ha henne, det hun jeg skal ha, sa. Skal du høre? Gud svarte ja i Jesus Kristus der på Golgata kors. Ved Jesu død der, så sonte han all verdens synd. Han har betalt også for dine. Og han venter på ditt ja, at du skal åpne opp og slippe han til. Må Gud velsigne deg. Han tek ikke glansen av livet. Han står med en åpen favn. Gordon har hatt en sterk appell og en sterk tale. Og mens jeg sitter her, så kjenner jeg at jeg får noe til noen her. Opplever at du har opplevd noe som har gjort at du har blitt skuffet på Jesus. Og at du har tatt et steg bort, for du har opplevd noe som har blitt veldig til hinder for deg. Men i kveld så skal du få høre som Maria fikk høre. Mesteren er her og kaller på deg. Og du ser, Herren ser. Og Herren, han kom til Martha og Maria, og Lazarus var død, og du kjenner historien. Men
Begge søstrene var i grunn skuffet på Jesus for at han ikke var kommet før. Og de så ingen løsning, men det gjorde Jesus. Og så kommer han, og så sier han til Martha etter hvert, du må lese historien selv. Men så sier han, Martha, gå og hent Maria. Si at mesteren er her og kaller på deg. Og slik er han her for deg i kveld. Mesteren, han som kan mer enn alt, er her og kaller på deg i kveld. Og har du en sånn byrde at du kjenner at du har opplevd noe vondt, som virkelig har rammet deg, kom til Jesus med det. Han ber deg i kveld om å komme. Gi det til han, for han vet det. Gud velsigne deg. Takk, Conny.